Det är oh, Pagan's Mind på det. Fuck. Ja. Det är med lagen i nytt eller? Rykte säger att de inte existerar längre. Ja, ah, så på det. Men ja, de har hållit på med något nytt. Ja. Det har de gjort i 3 år. Eller 4. Mm. Men, men han gitarrist i Pagan's Mind, han Jørn Viggo. Mm. Han bor jo bort på Lade. Ja. Så jeg møtte den for 2 år siden, tror jeg. Ok. Hvor jeg kjente igjen, og så bare snakket litt med den. Jeg hadde møtt den før på sånn 2 konserter i Trondheim, så oh, nice. Han kjente meg faktisk igjen, det var litt fun da. Nice. Så jeg snakket med den, og da spurte jeg jo selvfølgelig om det. Og han virket litt sånn... nei. Uten å si det konkret, så var det den viben jeg fikk da. Ja, den virket litt sånn usikker, han kan ikke si noe konkret i hele tatt, liksom, så... Og så driver han jo laget albumet Who Floor fra Nightwish. Nightwish, faktisk. Nightwish, og... Det virker som han gjør... Han har gitt opp da. Han gjør andre ting, liksom. Mm. Det er litt dumt. Ja, kanskje i den perioden der han vokalisten vart med på... en TV-program og noen greier. Ja. Ja, ja, ja. Det er jo de folkene har drevet på med andre ting, så det virker som at sånn, de har ikke offisielt gitt seg, men... Det har bare blitt andre ting, da. Ja. Et eller annet har skjedd sånn at det ikke helt funket. Lurer på om det er 2 stykker. Det er, vet ikke jeg, det er bare spekulasjon som jeg har hørt fra noen, men noen påstår at 2 av i bandet har kranglet. At det var vanskelig for dem 2 å samarbeide. Uten å påpeke hvem det gjelder. Men sånt kan jo skje. Og da blir enten en av dem sparket, eller så oppløses bandet. Ja. Avhengig av hvor, hvis begge er superviktige, så oppløses bandet. Hvis en av dem er sånn, bare, precis, ikke skriver sanger, men bare spiller instrumentet sitt, så... Ja, sant. Så det kommer litt an på hvor viktig de er. Så hvis Lars Ulrik i Metallica og James Hetfield krangler, da oppløses bandet. Ja. Men hvis han krangler med han bassisten, så får han en ny bassist, ikke sant? Det er litt sånn. Spørs det, ja. Nei, jeg tror det er ganske vanskelig å krangle ordentlig med Robert, da. Ja, det tror jeg, ja. Jeg tror paychecken han får etter end of the day, tror jeg, gjør opp for alt han er uenig i Metallica. Han har så mye andre morsomme prosjekter på gang, så jeg tror på en måte han får liksom drømmene sine i veldig mange forskjellige plasser, og så... pengene i Metallica, eller? Mm. Ah, herre drit det. Skal vi se hvor lang tid det tar, da? Ja, det gjør sånn, faktisk. Jeg liker at han bare sier at du er glad nå. Mm. Men nå har vi 300 rupees, da. Det er det, faktisk. Det var litt det du spurte hva vi skulle gjøre med, så tenkte jeg, nei, får han bare spille, da, så tror jeg var det feil. Ja, det pleier det. Jeg glemmer... Når jeg prøver å tenke Ruby, så glemmer jeg alltid at det finnes kister med sånn 100 i. Og de er jo sikkert ofte i tempel og sånt. Den lyden! Jeg har hørt det du nødvendig sted. Nei. Det er jo best. Jeg trodde jeg hadde merket det eneste av det. Åja, shit, det her, ja. Vent. Men dude. Kast en gang til. Give it. Give it to me. This is chess, motherfucker. This is chess. Okay, hvilken side spetter du nå? Ja, det var nesten. Der, ja. Hvilken side spretter du til nå? Spretter du... opp dit, ja. Og... kan jeg bare skyte pil her? Okay. Sig! Sig? Men, ok, jeg bare... Hva er greia? Er det sånn at du må kaste den? Og så... her! Nei. Hva ser jeg? Der. Sånn. I got this. Det er sånn hesten går i tjakk. 2 frem og 1 til siden. Ok. Interessant. Men så må du stå ganske langt bak på den tilen som er rett. Merker jeg. For det har vært litt med hvordan vinkelen den lander. Men hovedsakelig, jeg så at den spratt likedan hver gang du kastet den, så var det sånn, hæ, det er jo sånn den går i sjakk. Nice. Maybe it's something behind that, og det er kind of det. Men de har gjort det litt sånn
litt sånn rart, men det er utgangspunktet er sjakket. Man har kanskje gjort en kombinasjon av det og måten det funker på i originalen, og der var det bare random, så vidt jeg kan... Jeg tror det var random, ja, for jeg gjennomskuet så fort her at jeg tror jeg ville gjennomskuet det når vi spilte det, hvis det ikke, eller hvis det var sånn der. Så i originalen tror jeg det var random, ja. Jeg føler han spratt. Men i originalen så tror jeg han spratt sånn... Ja, helt i hyllidilly. Ja. Så jeg tror de har prøvd å gi det en slags logikk her da, for å ikke gjøre det for fælt. Er det cheese doodles i kveld, sa dere? Åh, ja. Nice. The cheesy, cheesiest of doodles. Anyone else? Nei. Hmm? I hate. Jeg får en kind of vegetale når vi skal... Spell. Det er en fra... Jeg henter meg i Egas score senere. Med en gaffel kan sitte og mate. Ja. Au, romantisk. Bromantisk. Bromantisk. Brødeimantisk. Brødeimantisk. Det var egentlig helt kult. Jeg lurer på om jeg skal bruke fe-slepp, altså. Får jeg på at jeg var på vei forbi. Nei, inngangen. Jeg glemte at du var i fe-list der. Men vi har jo akkurat trigget en annen inngang. Jævlig bra. That is the life of a Zelda. The life of a Link. Nei, faen. Blir det sånn? Throw bomb. Jeg vet ikke for shit. Du kan skjøtte bullebue. Nei, jeg vet ikke om du synes pilene, eller jo pilene der da, så det er ikke akkurat så farlig. Kan jeg skyte over dem? Ja, jeg gjorde det i sted. Nice. Nå står sånn der. Jævla fucking dritt. Det er med et helvete. Get a mad. Du fikk krukka til å bare... Sånn er det å være så deilig som meg. Alright. Jeg glemte at vi ikke var på camp, men ja. Snilleste rocker-signalisen ever. Men for tidligere i dag så har jeg vært på cam, så da har jeg liksom lært meg til å reagere veldig visuelt av og til. Og ikke si noe. Ja. Men nå funker jo det dårlig når de ikke ser oss lenger. Sure. Tenker du over at vi ikke er på cam lenger? Nei, jeg tenker ikke over at vi er på cam. Nei, Så jeg sitter bare og klør meg og slipper ballene til hele tiden. Oh, ja. Nei, altså, jeg reagerer veldig sånn med ansiktsuttrykk når dere skir rare ting og sånt. Så nå så gjør jeg jo det til Rasmus, men så kommer jeg på at vi er på cam lenger. Så det funker jo dårlig. That's good radio, Peter. Det skjer litt rart med Rasmus, liksom. Selv om det av og til det kan funke, hvor du liksom, du hører at stillheten er tilgjort, da. Ja. Det går an noen gang, men... Jeg tror kanskje det der var et av tilfellet. Ja, ok. Maybe it worked. For det er den der, hvor... Når var det, da? Nå glemmer jeg jo hva det var, men det var et eller annet når Ode skulle sette seg, så sa han noe weird. Come on. Dere... Det er ganske nylig. Den der? Nei, det er ikke... For det er visuelt, så... Han holder på å sette seg midten her. Mm-hmm. Og så sier han... Oh, shit. Hva han sier da? Jeg klarer ikke å komme på det, og det er jo på en måte essensen i det klippet også. Jeg husker bare at det var funny. Og så reagerer jeg. Du ser at jeg reagerer med sånn... Hæ? Jeg gjør et liksom double take med ansiktet på... Hæ? Hva skjer nå? Dæven da! Jeg kommer ikke på hva han sa den. Fikk jeg Iron Ball til min... ...face. Men blablabla, det er jo ikke Link's Awakening. Nei, for det er ikke blablabla jeg tenker på. For det er bare lydklippet, ja. God, det skal jo bare gått ut en gang. Hva tenker du på? Ja, ja, det jeg tenker på. Det jeg tenker på. Ja, for det er Link's Awakening. Ja, for da hadde Odin helt på å sette seg, så bare sier han det der. Og så ser du at jeg sitter her, så ser jeg på Odin, så ser jeg bort, og så ser jeg på Odin igjen, og bare... Hæ? Så ser jeg at jeg gjør en sånn double take, og bare sånn, hva? Skjønt noe? Hva? Og det er så bra med webcam når Odin gjør noe rart, så bare ser du at jeg bare... Hæ? Jeg trenger ikke si noe, liksom, du bare skjønner at jeg... Det var så jævlig... Det var ikke, bare seeren som synes det er rart, dem som sitter ved siden av Odin synes også det var rart. Kanskje jeg føler seg mer hjem når de bare, åja,
Det, han var rar. Jep, det er jo generelt litt høyere toleranse for weird shit i den stua her enn, ja, det er det. Enn sånn ellers da. Det skal sies, men av og til så kikker vi rart på hverandre. Nå er jeg en gang der jeg sa, der dere driver på med et eller annet. Så dere to han liksom, og så sier jeg bare, liker dere å ta på deres egen hverandre tiss eller noe sånt, og dere bare, hæ? What the fuck er det du sier for noe? Ja. Mens vi driver på med podcasten, jeg hadde egentlig bare ventet på at dere skulle bli ferdige sånn at vi kunne gå til neste segment eller noe sånt, tror jeg. Og så bare, what? Dette er bare noe veldig rart ut av meg. Funker ikke hele tatt. Ja. Husker du på å gå ut nå? Nei. Nei, det er bra. Da får du prøve ikke det da. Eller, hva er det da på utgangen, kanskje? Mm. Er det så nær utgangen at det er verdt å gå ut? Jeg prøver ikke det. Ok, let's fight to death. Telefon. Du er litt telefon selv nå, du. Hæ? Telefon? Jeg tror du tenker på at det øyet til den ser ut som en sånn gammelt telefonrør. Sånn, eller sånn veldig sånn dial-grep. Jeg vet hva han så med telefonen ute i Greenberg, kanskje? Ja, ikke sånn kjempe, men ganske enig. Derfor jeg fikk et sånn halv-flashback når du sa det, at jeg kom på at det var noe av telefonaktig med en før, men jeg vet ikke. I don't know. Åh. Det minner meg om en ringetone egentlig, jeg skulle ha ordnet i mange år. Jeg vet ikke hvordan jeg endte opp med ikke å lage den. Jo, jeg tror jeg prøvde. Det var vanskelig å få det skikkelig. I Pokémon, i en av de første episoden. Da kommer vi på Pokémon-senteren, i sånn Riddin eller etter den her. Så telefonen i Pokémon-serien tidligere var sånn her ring, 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 telefon, ja. Telefon! Ja, stemme! Det er vel noe det som ringer tone. Ja! Jeg og alle vil ha det. Stemme! Det har jo skjedd på Pokémon på engelsk i siste. Hva han sier her? Ring, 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 telefon? Ja, jeg tror det. Kanskje mer? Ta det mens jeg holder den der. Sånn. Nå når jeg ikke er nødt til å fokusere på noe i spillet, så ble det veldig åpenbart at jeg må presse, liksom. Alright. Da var det å ikke dø, da. Oi, shit. Hei, ho. Sånn, ja. Ring, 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 telefon, telefon. Det stemmer, det var kanskje det. Oi, Du kan hoppe den. Det kan jeg gjøre. Men, åja, shit, jeg må kaste denne gubbeluren her. Det gjør det jo lett. Ja, du må kaste den på det. Ja. Så var det mer sjakk, det var det Rasmus ikke fikk det. Ok, da får jeg se om sprett han riktig vei. Ja, jeg har faktisk sjakk-moment på. Nå ligger han der i veien. De sprett kind of som sjakk. Men han sprett den veien her, så da må jeg kaste den sånn. Og den sprett her veien, så da blir det sånn. Mm. Kanskje fra der den. Ah, kanskje. Sånn. Ja, det var litt weird, men ja, cirka ish. Ja, det er ikke helt skjønt, men det er noe sjakk-logikk bak det. Åh! Det høres sånn som svart ned i pausen. Det er så bra, det er trommebiten her. Den er fri jazz, eller? Men hvordan gjorde jeg sånn... L, ja, det var det. Sånn, ja. Faen, så spratt det tilbake. Åh, hva gjorde jeg med dem her? Var det bare å slå inn? Rop inn i topler-mikrofonen. Nei! Nei, det funket ikke. Ja. Er det pil og bue på dem her, kanskje? Ja.
Sig. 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 Nej. Fuck off. Tror jag egentligen menar att jag ska bli bomba sen han ger mig bomba. Oj, no. Jag vill att Rasmus ska göra det här. Vad är den där? Move your ass. Think. But. Whoops. No. Oh man. Oh yeah. Det är sån det. Nice. Yeah. Fuck you. Hey. Nej, gick inte så värst. Skills. Det var väl den episoden kanske? Det var det kanske. Ja, så fint. For nå begynner jeg å bli usikker på hva jeg skal, så da kan Rasmus ta. Ok. Yeah.